Jeg har en overflod av biler å velge mellom. Målet mitt er å finne den rette for dere. Denne bilen ble tidligere eid av Catwoman. Lukter som en kattedo. Nei. Her har vi Movius-stolen. Den teleporterer deg hvor som helst på jorden på et par sekunder. Sjekk her da, ekte italiensk pizza. Kommer den med koppholder? Nei. Glem det. Her er Batmobilen fra filmen Batman og Robin. Konge! Jeg vil være en Batman. Jeg er George Clooney. Nei. Kom igjen da. Det må da være en bil du er interessert i. Hva er den der borte? Dette er Joker-mobilen. Jeg tror ikke den fyller deres behov. Så må jeg bry meg om hva du tror. Romslig innvendig, skinnseter. Dette klovnetemaet minner meg om oppveksten min på sirkus. Vi tar en liten prøvetur. Hei du! Kan du kjøre saktere, Robin? Så klart ikke. Fortell meg om utstyret her. Denne slipper ut lystgass. Oljeflekk-knappen. Nyttig hvis du blir jaget av en superhelt. Den har også et morsomt effekthorn. Hva med den? Jeg er redd den knappen ikke lenger fungerer på denne modellen. Så klart ikke. Ren svindel. Jeg tror vi er klare til å snakke pris her. Fantastisk! Jeg henter papirene. En glede! Endelig får vi den nye bilen som ikke er ny! Vær så god. Er dette en spøk? Prisen er mer enn god. Jeg taper faktisk penger på det her. Jeg kjøper ikke den bilen til den prisen under noen omstendigheter. Kom igjen nå! Bare betal så vi kan komme oss vekk herfra. Glemmer dere regel 2? Godta aldri det første tilbudet. Jeg har dårlige nyheter. Du blir nødt til å gå lavere. Jeg beklager, Robin. Det går ikke. Da blir du nødt til å gi meg mer bil for denne prisen. Og hvordan mener du jeg skal gjøre det? Ved å gi meg alt utstyret, inkludert denne. Jeg kan ikke gi deg det utstyret. Det er ikke trygt. Du prøver bare å lure meg! Bare la det være, da. Aldri! Han lyver om at det ikke er trygt, og jeg skal bevise det. Det kommer til å ødelegge alt sammen! Den bilen er helt ustoppelig! De er ute med oss! Langt ifra! Husk den tredje regelen for bilkjøp. Vær aldri redd for å gå din vei! Jeg er ruinert! Bra jobba, dere! Dette kaller jeg en gedigen suksess! Vi trenger fortsatt en bil, da. Ta det rolig! Vi kommer tilbake i morgen når han er klar til å forhandle!